Visste du at du kan bruke Zoom-møteverktøyet Zoom til å spille inn en greenscreen-video? Det skal jeg vise deg nå. Nå har jeg logget inn i Zoom med min bruker, og så skal jeg starte opp et møte der det bare meg til stede. Og det gjør jeg ved å trykke på New Meeting. Nå jeg inne i Zoom, og nå må jeg slå på videoen min. Da trykker jeg her på Slå på video. Og så går jeg inn på omtrent samme stedet, og så går jeg inn her det står på video, og så velger jeg Choose Virtual Background. Og da går jeg inn i dette her, og så velger jeg et bakgrunnsbilde først, det det første jeg skal vise deg. Trykker på pluss, så velger jeg Add Image, blar meg fram til det bildet jeg ønsker å bruke, og trykker Åpne. Og så, som du ser her nå, så har jeg, skal jeg ta vekk dette vinduet, så ser du at jeg har nå et bilde av Halden som bakgrunnsbilde. Men hvis jeg nå går på videoinnspilling, så vet jo på en måte ikke bruker noe om det. Jeg ser på skjermen hvordan dette ser ut. Jeg trykker på record. Recording in progress. Velkommen til Halden. Slik ser det ut i Halden. Her har vi Iddefjorden, og her har vi Tista. Med, som du ser oppover, her kommer elven ut mot Iddefjorden. Der stopper jeg dette videoopptaket, men som du så ser jeg på videoen samtidig i forhold til hva bakgrunnen min er. Jeg stopper nå dette opptaket. Recording stopped. Så skal jeg gjøre akkurat det samme, bare at denne gangen skal jeg bruke video. Så nå går jeg igjen på pil opp, choose virtual background, og denne gangen så går jeg på pil, og nå velger jeg video. Nå blar jeg fram til en video som jeg trykker på åpne. Det som vil skje med videoen dere, bare så dere vet det, det sånn at her vil man ikke få med originallyden. Og den videoen som går i bakgrunnen her, den går nå i sløyfe. Så hvis jeg vil ha med meg selv som i bakgrunnen for videoen når jeg spiller inn, så må jeg jo stå på denne måten. Og når jeg klar for et videoopptak, så trykker jeg på record. Recording in progress. Velkommen ut i naturen, og se her, her fant min kollega Magnus en kongle. Og det kan være veldig praktisk å ha, og så videre, og så videre. Og når jeg ferdig med denne videoen, så trykker jeg også på stop recording. Recording stopped. Nå det sånn at nå må jeg avslutte dette møtet for å få tilgang til disse videofilene. Og trykker jeg på end, og så trykker jeg end meeting for all. Det som skjer nå, det at nå lastes automatisk ned de videofilene som jeg har tatt opp i Zoom. Og hvis jeg går inn på det nå, så kan jeg gå og titte på det. Her videoen med bildebakgrunn. Nei, unnskyld, motsatt. Som du ser, velkommen ut i naturen, og se her, her fant min kollega Magnus en kongle. Og det kan være veldig praktisk. Det var den, og hvis vi skal se på den med bildebakgrunn. Velkommen til Halden, slik ser det ut i Halden. Her har vi Iddefjorden, og dette jo selvfølgelig ikke perfekt, men det en veldig enkel måte å få spilt inn en greenscreen video. Og da har du jo noe med at det som skjer i bakgrunnen, det viktig for kommunikasjonen i videoen.